Jaj heter Dragoljub og jeg 39 år gammel. Jeg jobber som yrkesjåfør siden året 2000. På ruten mellom Nederland og Bosnia var jeg engasjert i biltransport i mange år. Siste tre år jeg bodd og jobbet i Norge, precis i Oslo. Jeg har jobbet som professionell sjåfør for PostNord, Schenker og nå jobber jeg for DHL og Kolikier. Personlig håper jeg at du tar kontakt med meg hvis du skulle trenge en pålitelig og ansvarlig sjåfør i snarere fremtiden. Det vil glede meg mye til å være din ny samarbeider og transportkoordinator. Stor hilsen, Dragoljub Krajnović, yrkesjåfør.